Hei tid, så det at her vi en mye parti av hjertemål. Og vi da være nok så ofte nå etter håndene, men vi talte fram vi sånn her høvesevnen til å kunne hjertemål. Og jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg i det her så Anja Hansen som tek seg av i tekniske opptøk og redigering, og så det Paul Færø, som jeg får prate vi etter det. Og spyr han hva du liker av hans hjerte. Ja, og så støyna så det var i hans nødt. Og til en rennende spørninger som lærersvennerne spør Jesus. Og jeg vet ikke om man kan kalle det hjertemål, men hvordan sier det tørre hjertemål? For å vite, Ja. Ja. Det stedet vers 8, at han og Jesus var langt, og sa han mann, og vi var fattig blinter. Og lærersvenner hans har spurt han, ta rabbi, hvor vi sinta? Hesen, etter foreldre hans har han, så gjerne han skulle være fattig blinter. Og Jesus var ikke han, etter foreldre hans har var sinta. Nei, dette var så for jeg verskot skulle være åpenbære hånd. Og jeg må gjøre versk hans har som har sendt med, så langt som det over natten kommer til andre kan arbeide. Og så langt som jeg i heimen, jeg ljøs hansens. Og så gjør han ikke at han har sagt hans hjørne som at undras iver. Altså, han gjør akkurat som bøttene vi gjør det før. Så tar han hei sagt dette, spytte han av hjørne, gjør det dødja, spytte noen og smurte dødja av eie hans her. Og han sier vi han færre og sted og vasket her i Siloams hile. Siloam utlagt senter, han førte av sted og vasket seg og kom etter suttjant. Ja. Så at det større medsetninger å spørre hvor sinta, og Jesus var kvart han etter foreldre hans. Dette var så for at værsgods Skulle være åpenbære. av hånden. Ja. At det var det. Værsgods skulle være åpenbære hånden. Så det ikke vi nærmest sint å gjøre til foreldrene til honom. Nei. Nå vet jeg. Ja, det ja, men det jeg har alltid at det her opptyker mennesker utan jeg. Ja, det er nok. Det faktisk rett og slett for jeg synes tryggvante. Ja, Kanskje særlig tryggvante i alt. ja, Som råkner vi Guds straffe fire okker som gjørskeft. nettopp. Ja. Og genka ut i øttan og alle tøyene. Så det så forløsende at det svære som Jesus kommer via hverst han eller foreldre hans er synta. Men fyrir at dette var så fyrir versk Guds skulle være åpenbære av honom. Nettopp. Og så sier han, jeg må gjøre versk hans er som jeg har kjent med. Ja, ja, Så lenge som det er, nåttet kommer til å ikke kan arbeide. ja. Og så lenge som i heimen, i Elias Heimsens. Og så sier han ikke mer om det egentlig. Nei, ikke mer. Men det ligger noe ut i. Ja. Det ligger nekk på ut. Ja. Men jeg husker om at det er kostet avvarska mennesker til at nu er det en dag hvor vi hver Down-syndrom, det vokser. Ja. Og bare med noen mannakvalte, så var det en kvinne som fører opp og kunne gjøre det, og så fører hun inn til at etter tante over henne. Og så de hadde 8 barn som har en tog hjem, og som er Down-syndrom. Og nevnte til hver sikning til jeg være for de som familie. Akkurat, ja. Beid av pappaen og henne, og så alle noen som hørte til familien. Og at han var så fører en ja, med enda av møten, så fører jeg med over opp som øysene tar seg om dette, at det er 8, 2, 4 døtre, den neste heier til. Og han får øysene inn at det samme. At han ble forlovet vid til kone som han gifts vid, eller til jentene som han gifts vid. Så brøttes alltid til å løyve av til at de finner en slik jent. Og det så vil jeg leve vi henne, og det som de fikk kallet å breka leva, men som brøtt til, og annan navn nå. Og her har han virkelig opplevd
att i levande som sälja hejvis slik bøtten et eller annet mennesker å gjøre. Det som tutningen av hva dette verset som så leser han etter verset som Jesus sier hva er synta. Jesus var kvarste han etla foreldre hans er synta nøy. Dette var så for versk Guds skulle være åpenbæra honom og han som har det så sier han bare skulle være åpenbæra. Og han måtte vise selv at henta døtteren hei just det at versk Guds var blitt åpenbæra sær. Akkurat. Jeg skjønner ikke? Tror jeg at det var en sånn hjertesak, så sær hette. Hvor hon skulle være så. Ja, men det var fire at versk Guds skulle være åpenbæra. Han säger inte mer, men det var det som var ute, ja. Ja. Och jag helt av ja, jag vet upplevde trutcha för att vi mötte någon att här får trutcha personer då. Och mitten detta var enten början enten och så mitten kom en annan personer som att en botcha som var gifter och tejot bad. Och han var så otroligt sjuk. Och det var på inna och ta sig så vänligast ut då. Och lika som, ja, vad ser jag nu tiden? Ofta tar jag ut efter mig fram så har vi inte till tia. Vi klarar inte att tackla situationen. Så det var otroligt som detta. Rörte vi just den i akon som såg till det kvaliteten. Kanske all fjärs folk eller hela löj. Och spjött om sälen som vi där gör sista tiden. Men det var akkurat som detta här. Det drar och tillsyn och så har vi hos vi människor från föräldrar från pappa som också är så det bad. Ja, det kunde akkurat samma med er som har sagt att det här. Du har sett att nämmer vid innast i människan och en sjuka som det inte får just vi och som Jesus i hesum för någon kunde täcka sig det av. Och låta mannen komma så tjänt i attora utan att han visste hur Jesus var. Det kunde jag inte, han är Nej, han är tjän också. Så ja, jag måste säga att den det är mot hjärtat. Det är för också mina sända fotokvinnorna som kom in till Söjmen försearen. Och så Söjmen helt ta hon kom in och för till Jesu fötter av vaskan och vid sin notaren och torskade vi har så i någon och kyssa fötterna och han också säger hej han vill profet och Jesus så hej han vet att det här är en synda fått kvinna. Och så på en av vägen så Jesus var vi han så att tankar till han visste allt och han hej också ses när så i mun. Och så säger han vid så i mun att det var två som skilta och så ägg och så lite men bajer inte kunde jalta och så fick det bajer eftergiv, ja. Och för man för älska mig och han dömde rätt. Han som fick nägg fyrgiv. Jag kom in till här sedan och tog oss från ankan kass. Till vaska inte fötter mina över vattnet. Hon vaskade över sin tar och kiste fötter. Men torskade vi har så in. Tog dömde på en, säger han. Hon älskar nägg. Det finns nägg fyrgiv. Och han som har löjt för ju älskar löjt, ja. Och här var åter ett hjärta mal till Jesus jag får så ju mina skilja. Så när stöv i för gott, ja. Akkurat, ja. Så det är nekvar så där söver och i här. Och Johannes och evangelien men det alltid ända här är skärlig alltså. Något kapitel i Johannes då att hon hade inte spärrt alltså. Hon blev via väldigt allt kapitel, ja. Det är faktiskt alla kapitlen. Ja. Som handlar om att ja. Och det är också självsamt hur Jesus brukar hämta den här blinda som nu ser att ta sig för scener och så där viskar innan tar och så där viskar innan fallet och så vis. Ja. Så jag var inte som vi skulle lycka för att centra jucken till att vi stod helt fram och center. Jo, jag också om att det är vi Johannes. Ja. Att han tossar om sig värsten som tecken. Ja. Ja, och vad man gör akkurat här som för men
men ta som det första tecknet. Ja, ja. Och han nämnde flera från arteten, va? Ja. Och det här är väl kraftigt tecken in och isa tujuna ta och kan se också så av med den ek vid det eisne. Bäj om och själva och eisne om herrarna. Ja, och jag hela tiden om hoxanen när Ja. och så ränkar där det då. Ja. Ta god till utlockavor. Och så rattar det där och det han så kommer in i mynten, va? Det är akkurat, ja. Ja. Så är det otroligt en kvojas kapitel som visar det. Ja, alltså vi människor inrättade så läsne att alltså släppa vid att vara för näck för och själva. Ja. Utan avskan av öronen. Så blir det så öliga snäver och ökar tankegångt. Det är så läsne, ja. Och vi ja, jag kan gott nämna det jag känner till åter då. Tar man så färre gester då. Man vet att de ska få gester. Så får man hitta efter om allt är något som det ska vara. Alltså om det stövar nog av och så vidare, ja. Så tar det på en väg när man lyckas som uppa sig, ja. Men så är det inte mentalt. Det mentala det är att vi höra från annan och brynas av för en öron och jag kan gott nämna att nu tog alla heimeren ser mäster av tog och det är Putin. Jag har huxat öjla näck om hur isolerar han har varit samma vi falske som mein akkurat samma som han. Och självt om han är en världsmävare på så öjla näck av matar så hever han til synlatande, etter alla døma, så har han ikke finnet vi hva rører seg i heimen. Og hvordan det står avvirkant til som han gjør, hever bæg av heimen, og hans egna land. For ikke å tale om det landet som det gonger driver, Ukraina. Men og det blir ganske så honale ta i personer som har valgt, blir så isolerade at det faktisk er fremmande i V4. Og det som var vi farserende og gjøte noe annars, det var faktisk det at her var isolerade fra gode. Og kjørt, altså, ble større blinder og i sin egne tanken. Og da man blinder og i sin egne tanken, så er det ikke annet som teler. Så er det min mening og min mat og min fættene. Og det faktisk rettelig håndalt. Og det kommer øyla klart fram her. Og selv lærersveinene som du begynner vi her. Det eisende avvirker av oss. Jeg ser tankegångene her som så allmenn. Jeg onker må ha synta. Ja, nettopp, ja. Det her gonger jokken eisende, altså, alle som søvner her. Men ta i han så kommer natter som er over den, ja. Og han søtjande. Så kommer diskussionen upp ett till träta. Och ta så att grannarna och de som avhörde vara vana sådär han som bittare. Heter inte han och i sät och bitta i. Som sa att det är han, men annars sa att nej, han lyckas honom. Själv säger han till det. Ta så att det vi han, hur var det eget inlägg upp och han svärar med avren. Som kallas Jesus gjør det dødt og smurte til egen møyne. Sier vi med for til Kilovan og vaska der. Ta jeg for, så for oss det, og vaska med fikk i sjønene. Ta søttet til vi han, hver han? Han sverre, ta vet ikke. Ta for det til farserende vi honom som blindtre i verden. Men det var sabbater til han egen, Jesus gjør det dødt. Dødt og let egen han seg opp, og farserende spurte han, nu och samma hatt hur han har finns i sjönarna och han svärar i tajmon. Han lägger dotcha i munne och så vaskar mer och nu sötje. Ta så att den där förser någon. Här som är inte från gott så är han helt i sabbaten. Är det så att hur kan mer som syntar i just lugtesten. Och så kom det inte asant. Akkurat, ja. Så här är långt en rikva av meningen och emskon in i mynten, ja. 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 Det är akkurat det här.
Og jeg vet ikke hvor jeg er øyemynd med at dette her plasset ikke så øyla størst plass, vi så øyla nekva folk. Ja. At de kjenner den mannen. Ja, ja. Det er bare til at var alltid kjent han som blindan, Ja. og som en bytter, og til at han nå knapt jeg ser, og ganger flytter middel deg, det gjør til at de kjenner han ikke atter. Nettopp, ja. Men som vi vet, det han. Og så sier han selv, jo, det jeg. Jeg han som sier her, blinder og bytter, ja. Ja. Jeg selv herlig, ikke kjenner folk atter, da jeg møter folk som kanskje ikke råkner vi møter en sted her som ikke vant til å sitte akkurat han personen, så det akkurat fremmede for meg. Ja. Men det nekket til samme som har vært gjør seg alt annet her. Og det nok så talende om akkurat tankegång til alt det. Ja. Det nok så olidelig i tankegång. Men det nok så løy at farsierne sier til at det som ikke fra god til å si han helst ikke sabbaten. Ja. Det så at hvordan kan være som sinter gjøre slik testen, tar kommer så ikke avsamt. Ta søtte der opp at vi han. Hva sier du om han? Vi tar at han har lært opp eietøyene. Han sverre han profeter. Og nå tror jeg at han ikke at han verblinter, og hei finner ikke sjøvnene for den dør. Sendt på et foreldren hans, som sjøvnene finner ikke. Og tar spurt så teg dette sånne tykkere som de sier for at det blinter. Hvordan ber det til at han ser nå? Foreldrene hans svære av tøym, og vi vet at dette sånne okkere, og at han for at det blinter. Men hvordan det ikke til at han ser nå, vet vi ikke, og i helter, hvor jeg har lært opp ei hans. Spør han nå gammel. Han må selv svære for å se. Og så kommer det her inn som mennesker strøyer snakker vi. Hetta satte foreldrene at det 8 av jøtene til jøtene var kommet avsamt om at øyne hvor jøtta i hans og Kristus skulle være karter ur synagogene. Tog satte foreldrene at han nå gammel. Spør han selv. Spør han selv. Ja. Det går så helt visst at det går så stærfest at dette her var et veriligt under et tekjene. Annars kunde man kanske misstänkt men att en som Lydstone hade kanske tvillingsbadjanser eller också så vart det. Men detta för allan vägen i jag nu tar ver stärfest att hese mavren han var född blinder men han ser nu. Men kvar glädjen över att han sådant. Ja. Ja, det löja. Hvis du läser det nästa avsnitt här. Ja. Så särskilt du akkurat hvordan det som hvordan han nå bliven. Alt det som hent. Ja. Og det alltid så helt fantastiskt at vite at det var en som nevntes Jesus, men så visste han ikke mer. Nei, akkurat. Og så måtte Jesus selv spørre han. Ja. Her nekst ned til ting på her, altså. Her bei 8 og vantrykk. Ja. Altså, de 8 for å blegge ut, og jøden tar tro ikke at han er blinder. Nei. Så, men for han selv, han som har opplevd det, det er ikke noe å diskutere vi han og sier vi han at du er ikke to, va? Altså, blind vantrykk vittler best av løy, og øye lekker alt, sier en sanker, ja. Og jeg minnes ikke hva annet, at midt i en verset, som Victor Reverist er omsett, og jeg ofte husker meg til her, vantrykk til blindløy. Og det enda er kapitlet vi, det vi nå kommer her til. Altså, det er utrolig hva man er blinder, det man ikke ser. Det at jeg begynner jo vi her fysiske blindheten, ja. Men ta så kapitlet ender. Ja. Ta det Jesus stærfeste bare at det snur seg, altså, og det nok enda malet som eisene vis ned. Jeg var signet til mannen, så hans skulle åpenbære av honom, men eisene 4 faktisk sette farsierne på plass. Ja, altså,
Ja, och För att det faktiskt skulle ha en möjlighet för själva att komma bort ur sin blindlag. Ja. Men det var du själv att det var härst och det ständer inte om att Paulus var mittentar det här men det han mötte Jesus sen. Om att spyrja han kvar är du herre. Och fick höra Jesus han som du söker det. Så var det inte snack om. Så Paulus som var. Kvar är du herre. Jesus han som söker. Men han slapp så fysiskt att uppleva han blindlägga som han själv har inte i. Och jag tror jag det är. Ja, allt ja. Ja. Det han miste sjön. Ja, det han miste sjön. Ja. Ja. Det är faktiskt rätt avvärst tror jag att sjön är inte bara att han fysiska sjönen. Nej. Jag har alltid det är inte stottligt att bli blinder, alltså att egen färra och man ser inte så väl som man gör det förr och så framvägs. Men man klarar sig, ja. Tog den innare sjönen som är ju görstockare här, va? Ja. Hon är skarpa och är skjutsande. Han som har tidsar av och inte bara här i togen, men i alla det här, Ja. Och tog ju också om att det här som kommer bort attarna här. Hvis du läser att det här, alltså 5 versen så kommer attarna. Det var från Julias till. Ja, vers 40, ja. Ja, nettopp. Der kjente nu ærefer på etter mannen og blinder høyvere, og søtte vi han. Gjev gode dørtene, vi vet at hesen medover er skintare. Ja. Og jeg kan ikke ut fra at det sier til at han gjør det sabbat. Da. Ja. Han svarer, om han er skintare, vet jeg ikke. Eit vet jeg at jeg som er blinder, suttje nu. Ja. Der skjøtte nu at vi han, hva gjør han vitte, hvordan lærer han opp egetøyne? Han svarer til ham, jeg har langt sagt til det, og til lurt av ikke etter. Hvor vil jeg til høyre det opp at alla tid vi at være lærersveinar hansare. Ta skjelt av der han og sa, to er lærersveinar hansare, vi er lærersveinar Moses er. Vi Moses er jo god tala, ta vita vid, men hesen kvian han er vita vid ikke. Ja. Men han svarer til ham til ta løy at ikke vita kvian han er, og han hever lete opp eiemoine. Vita, sier det nere vågjare, at God høyrer ikke syndarar, men øttast anker han og gjør vilja hansara. Han høyrer han, til åhørst så langt heimrene stegi, at nekar hever leti opp eie eins og var føtter blinder. Vær hesen ikke fra gode, kunde han ikke gjørst. Det er helt annet av Vetsmålen. Ja. Ja. Hva er han fra? Ja, hva er han fra, ja. At det er helt annet samtale. Ja, ja. Han som er sitter blinder og bitter. Ja. Og var angått råkna av morgen til. Nei. Så det er utrolig størst for han at gjøre. Ja. Men enn har han ikke finnet til andre kjøntene, kan man si. Nei, han er finnet det fysiske, han er ser ondre ut, men han er ikke ser han som hever just det ondre. Men for svære som han hever her, ja. Det er godt. Ja, det er godt. Det er vitsspår gods om sånn så. Ja. Han framomtar skiler, han skiler dette teknet. Ja. Han skiler at det må være god som er uisnere. Ja. Og det er faktisk det som man virkelig kan undrast i ved farsierne. Tog at dette var ett under, eller ett tetje som Jesus gjør. Han gjør det så avteljende negv. Ja. Men det regner ikke vi. Nei. Så farsierne. Så øyla faun av dem gosser. Ja. Ja. Jeg så ikke at i øynene før jeg har kattla versene som han skriver i 5. kapitlet i sånn første brevet 4. Ja, du nevnte at han ikke avtalen et eller annet. Han ikke sattmalen. Ja. Og jeg nevner at han ikke skjeit, som i dag finnes. Ja. Som Jan sier her i 5. kapitlet. Han sier at takka vi ved vitsspore menneska, så vitsspore går større til 19. vers. At han har vittna om sånn. Han er trøyra sånn godt, så er vitssporen i seg sjalvån,
Han ikke tror god til å gjøre han til liknere, til han ikke tror av vitspåren og god til vitspåren sånn. Og hette vitspåren er god til vi giver og av et løyv, og hette løyv i sine hansere, særlig hesversene. Han hever sånn, hever løyve, han ikke hever sånn, og sier ikke løyve. Og så til han. Hette har vi skrivet alt tikkere for at de skulle vite at de har av et løyv, tid som trygg var navn og sånn her. Det er fantastisk gjeit. Ja. Og jeg vet at Johannes skriver i evangeliet, et som det sier, så var det at det sørste han skriver i evangeliet, ja. Da han ble gammel, men hadde bare ikke jeg hørt. Ja. Men i måneder vi så ikke alt dette fire mer, og jeg sånne personer som var født blind. Altså han kom, folk kom jo fremmøter, og han måtte få at han konstatere hvor han var, som hei lett egen opp, og han opplevde alle motstående som kom til finnes, og i samfunnet ta imot det tog at han var, og fikk han vite, to år sentere, og alt det her. Men hva skal jeg si? Av virker han var, av hva mennesker måtte om han. Pura løster for det. Enta for seerne. Altså, det var ikke nødt. Men for eldrene var bensjene. Ja, han har opplevd godt stort og i sin liv her. Helt visst. Ja. Og da fyllte han seg av liv. Ja. Og spekelig har løtt til herren han så. Han har haft egen hjerten alle togene. Spekelig har løtt til han så tid så selv. Utan at han visste hvor han var. Helt opp, ja. Jeg har alltid hatt så vekker. Altså, det er rettelig interessant, den her tilgang til den her reisene. Så sjølvande kunde Jesus bare vi en år, just han suttjant, ja. Men han ville hava alt dette her fram. Hvis han ikke gjort på akkurat handa maten, så har ikke alt dette her kommet fram. Nei, det er ikke. Og til heter ragods, og i samband med 8 mennesker, som kan hava så veldig avvirkan av sine samtid, ja. Akkurat. Avtøy som ikke kan være og virka til kanster og bruker det kjær. Og så sørste han her. Hvordan han var djupere bakt og djupt for det her. Og veren skal ikke øye og mer. Og bojande ikke harja til, altså. Hva er det? Jesus alene nok for meg. Og så hittet han. Ja. Jeg alltid så vekkert, altså. Beinløs urskriften, ja. Beinløs fra Johannes. Ja. Jeg var knappt hokse om at det er helt spesielle i at ja, altså, man kan nesten tro at mer enn hokse, hva er det som gjør seg inn og amme? Jeg smirger akkurat svans på egen i amme, Nei. Nei? Det var det ikke. Nei. Alltså så Jesus är väl givet någon långt ta en visshet. Ja. Så att han reagerar positivt på det. Ja. Men också han har hört åren vad du har sagt. Ja. Då han var här, ja. Ja, akkurat, han var här. Och han har fyllt vi. Ja. Och så han sa inte att han gjorde det, men så strejk han då på egen jag så här. Och be han fälla be så här i Silvan Hillnod. Og til stedet bare han kom så kjent at. Ja. Stendt små. Det er spesielt, det er spesielt, ja. Jeg har alltid hatt denne standtante tog. At det råna til og malt og vattna. Og vi er av malta. Ja. Så at kan du si at at du tog kan malt, han gjør det mens som malt, at du tog kan gjør det dodge, som han faktisk morste i sier. Så han ikke inn i eget, det råkner ikke vi, men noe han var her rundt han om. Og så kommer han så kjent at. Ja, det må altså. Det må ha vært en livsbrøytende oppleving, erfaring. Altså, jeg hadde selv at han kommer til Jesus, at det så vekkert skulle si Jesus, ber seg at vi han. Det er bare Jesus som kan være så, alltid er. Altså, hvis du nå leser til han, så alltid at vi får ta fram. Ja, jeg leser hvor jeg her som er slept i Johanne.
Ja, jag tar det här. Och ända vi att han säger vitt här, att är hästen inte för god, kunde han inte görs. Nettopp. Och tar svära av honom. Att det är så alltså, arrogant. Du som är född i synd, atler som du erst. Du atler att lära och tar råk han ut. Det är kallt. Ja. Men alltså, det är arrogant att säga vid ett annat människa, det är född i synd. Att det är vantryck, att det är alltid alltså. Ja. Ja. Jesus fikk han fratta at han hadde rikjan ut, og ta i han hitti han, sier han vi han, trus tu av sångods. Ja. Han sverar, hvor han herre, så fei tro av han. Jesus sier vi han, tu hever sier han, det han som talar vitte. Ta sier han, trykve herre og fall nir fyri honom. Altså, fullkomlig ivergiven. Ja. Og Jesus sier til dem, jeg kommet og hentet heim, Ja. fire at de som ikke suttja skulle få sjån, Ja. og de som suttja skulle være blind. Nå kommer han ordentlig til antall i sjånene. Nægra farsierne og tjane var hørt til dette, og der satt vi han, videre kanskje blinde vi, og så det sørste verset her, Jesus sverre til dem, våre tid blinder, hadde dit ikke synd, men nu sier tid vid suttja. Tui være syndtikkere verant. Ja. Ja. Det er så akkurat det. Ja. Oha, det er så, jeg vet ikke hva man skal si, nesten har reisant. At man kan være så stuvrenter som farsierne er her. Det är ständigt alla tyna till farser, vi kvarständigt jötaner och vi kvarständigt skriftlärare, men här är det alltså farserande. Ja? Och här var det som jag började vilja säga, att här var det så isolerade och i sina tankegångt. Och hade Jack ju flera 100 år efter tyna, kvart här hade förstärka bojene. Stegen fyra att säga som att ge oss en under till som god vilte vi boven. Och det var att suttja till, ja, men jag maktar det inte. Jeg kan det ikke. Og så utbygde det gjør det sterskere og sterskere. Ja. Og allikevel gjør det eisen alltid, altså, det utnytter seg gosser av imensk og veikleikon som da synes vi til dømes her da Jesus tog seg vitt om skilsmesse, ja. Og der var nok eisen kjente for at gjør rettelig bruk av skilnarbraun som Moses av nej har faktiskt varit nöjd till att låta det få eller låta folk få. Tui säger Jesus du görs det tycker är så hör. Men upprunaliga så vill det god inte att det har tillslag allt annat, ja. Men han måste göra undantag. Tui görs det här var så hör och jag ska se att det helt visst men jag har finns det färtande av att det var några som försenade eisen benyttar sig av. Jo, tar var i seg selv en øynt. Ja. Altså, og det var ikke lukt å brøte ut ur hese øyntene, men du hømer her en ære øynt. Du leser og ser at hvordan Jesus tek seg av en sånn her mann og noen. Og til merkeligt vi tog at vi har haft en bøyptemann i Jørskvold når jeg kom til det. Ja. At hentan ånden så nekva finna i evangelien, og særlig seg Johannes. Da Jesus byr han, til dømes i byr spørs vi Heson, sier han i Johannes 16, mot entan kapitlene. Og som vi taimon, fyrir taimon, som vi åren torra kom alltid sikka med, at det skulle være ått. Og så ått vi til feir, at det skulle være ått vi akkon, så heimer skal sanna, så heimer skal sikva til å sett med. Ja. Og hans der øynløgjen så nek omrøtter, hvis du først atter og i hans 13 og 14 så sarst du Jesus vasket dem føttene her. Og Peter, han vil ikke bare være vasket av føttene, han skal vaskes atter som han er. Og Jesus sier at han som be av han nøydes ikke å være vasket av. Så det han røyner, altså, og han mener vi, rønns av. Men føttene her.
Och hvis ikke varse fötterna där så är det inte låt samma vem är alltså att han och detta minner mig också ja hvis du läser Titusbrevet och kapitel 3 ja här tar han om det här är bä alltså vi förra Ja. bä ändföringar och bä ändnutjanar Ja. är så rätt Ja. och ta förra är bra innan för ta du kommer till tryggva Jesus och så är det hans fara och så är det Reinor så är det åt vi han och så han är åt vi färgen och han einlöjchen kommer så ölandag fram med bröven och nästan Ja. så rätt Ja. och jag tänkte nettopp om det i Jörskvaldet tar så en av timern som var via Bultman för till Johannes fyrstan och på en måte har vi ankat till Horsta så väl framsett som till löterna. Ta Jesus säger till vi lärarsvännerna att hjärtat tycker att på inte att han har det som hände här till Jotas för ut och mist vär och han får svåra Jesus han. Så det sa öj höttan till ut. Ja. Omstövnarna. Men hjärtat tycker att inte till tryck var gott, tryck var med vi. Och i huset färgsmås är det nekve bostäder. Var det så har jag sagt det kom till. Du är färre bostra gör att det kan ställa till röja. Och ta er färren bostor, här var just det kan ställa till röja. Kom i attor och tärst till mån, så öjsen tid skulle vara det här som är det, och här som är färre vidare till vägen. Och så är det att Thomas för att spela igen. Thomas säger vi igen, Herre, vi vet inte kvart och färst, och hvordan kunne vi vita vägen? Och så svärar Jesus honom, är det vävren sannlöjsen och löjve, och inte kommer till färgen, åttan vi med. Och så säger han, hade du känt med, så kände du färgen mån vi, och för Jesus stund känna till han, och vad säger han? Så säger Filip igen, Herre, vi sa om färgen, och till och nå mycket. Jesus svärar i honom, så länge tog har vi varit tjattikon. Så känner vi ikke Filip. Han har sett med, jeg sa færen. Hvordan kan du si av oss og færen? Tror du ikke at jeg er jo i færen, og færen er mer? Årene er å tale til tykkere. Tale ikke meg selv. Nei, færen som bor i mer, gjør verksøyne. Alt det var nettopp det han nevnte vi i samband med denne mannen. Ja, ja. Han gjør verksøyne. Og hesen øyneløgjen er okkara. Ja. Alltså vi är i honom, han är i okom. Och det kom så stärkt till mig. Det bönamötet som nämnde jag började vi. Medan jag sitter jag mött någon och jag höjde det som för fram. Ja, men alltså, kvoj måtte Jesus färra upp av Golgata som man talar om här. Han får bostor. Kvoj måtte han färra här upp att dödja och om bostor från och egna hållet. Och röjsa upp vid sig här som en nytt skapningar. Så han det är han i hållet någon som skriver ständer. Och i hållet som han var röj, synta fröjt. För det akkurat synta fotla hållet skulle vara lost från oss. Så vi skulle röjsa upp vid honom. Han är uppe i andan. Ja. Så och vi är åt vid han och i andan. Ja, ja. Fullkomliga. Fullkomliga. En avbrotande en Ja, och han hever innsikla okkom vi har andan. Ja. Altså innsikla. Inntil endløsning av det. Og anden er pantren og gjørsten okkara, og på arven som bojer okkara i dårtene. Og alt er felaks. Vi er arvingar gods, og Kristus er arving. Og Jakob sier til han tåsar om det i første kapitlet og vers 16 og 18, at gav gava og at folk kommer gava, altså kommer omanfra, kommer nye fra ferie ljøsene, her som ikke brøyting eller skiftende skutt. Tøy sier han, vers 18, etter vilja søgnen fattig han okkom i sannløys året, så vi skulle være fromgraver skapning hansara. Og vi vet at Jesus er fromgraver. Og i honom er vi saman fromgraver til det så åndefotla frelse. Ja. Det er det. Nu var jeg i Tjej i morgen. Ja. Det kom så øyla livande framfyr meg for i vikene om at det her å være fatra nødgjønne. Og hva er det vitt tog, ja?
Och Nikodemus kommer här till Jesus och talar vi han om att Jesus är bara intresserad vi att tala om att han inte förinsna. Ja. Och jag hållet så om att det här att i verkligheten det två livsgrunderliga som är galtant, ja. Enten lever vi ut från till naturliga hållten, eller lever vi ut från till nutje förinsna och till nutje människan. Och månen är bara till att han är så helt klar att uttryck gamla naturliga människan och tar också några dömer ur gamla sattmalan som lyser till det, så är allt strøy och mysker och kaos är knytt till det gamla, det naturliga. Och härfra kommer allt. Jakob säger det, ja, det kommer. Och det är avskeisen, så säger Jakob av det naturliga, alltså från hjörne, säger han, och från ett eller annat och allt möjligt sånt. Men i botten och grund så kommer det från oss själva, från det gamla människan. Men Jesus kommer här och bjöd fram ett fullkomligt nytt liv. Och det livet är fullkomligt. Alltså här är inte skutje som kan åräkva till nutja livet, och till nutja livet, till bor inne i oss. Och vi är attlaje till att leva ut från toja, men så länge som vi är här och hjörne, så kunde vi, alltså jag vet inte vad jag ska välja, men vi måste vara enten leva vi ut från det naturliga, och uppleva det strøy och ballati och allt det som har här till, eller leva vid efter andanon och leva i andanon, som man säger här i Galaterbrevet 5, att leva i andanon så fullför det inte gernt hållsen, så. Och till här och till så alla tøyna ligger. Och det var det som Jesus så ville komma, och faktiskt eisen vi ser hentet som vi da lyser her i Johannes Nutja, for han viser av verskgodsa, og det er så fullkomlige om man fyrer alt det som her vi da naturlige gjør. Att det är helt understandande. Tog att bara att första lydsent lager ner i hans justan, så sagt att det här. Han säger det här att älskar dig med, så allt det bara mun. Jag ska be till vers 16 färgen, och han ska göra till en annan tassman över det chatikon alla det är. Och kvann är han så tassman över fyra han som är i himlen, Kristus. Anta sannløykans som høymeren ikke kan få, tog han ser han ikke, for det første, og kjenner han ikke. Men tid kjenner han, tog han verer tjatikken, og skal være uitikken. Jeg skal ikke lete tikkun ferieleiser, etter jeg kommer til tikkere. Lytla stund at sett, så ser høymeren mig så langt, men tid sutja meg, tog livet, og tid skulle liva, og tant er for at det er sanna. Er jo färgmöjnon, att det är i mer, och att är i tick. Han nu hever båmöjne, och helter dig är han älskar med, och han älskar med ska vara älskar av färgmöjnon, och jag ska älska han, och åpenbära med fyra i honom. Och jag måste säga att jag i samband med det här, alltså långt som är struttes vi att ett år jag älskar, det är inte ävner älskar vi, från naturen är han. Vi var fortsatt och god och allt det där. Jag har upplevt det, alltså att vara fortsatt och god. Så var det efter halten likevel. Ja. Och så plötsligt så kom detta till mig. Ja, men kärlek Guds är ju uthelt och just några vi har antan så givet något mer. Alltså det är fullständigt brottet. Det han så säger att jag ska älska, så häver han investera så en kärlek i mig för att jag ska älska han alltså äkna kärlek. Är så här? Ja. Och kan ta kärleken strömma ut från min och lika med, så det är han som är mot lov och likan. Och älska alla människor. Bäge, så säger han som skriver ständigt att vi skulle ha kärlek av kvart annan, säger Peter. Och detta må ha varit störst för Peter att uppleva. Och så säger han,
Og i bror kärlökan kärlöka till öll. Anchen undat det. Nej, akkurat. Alltså att är bara så störst. Ja, ja. Du hade det som han hvis han inte investerar sig självan och i akkurat likan. Och i enda skapningen som vi dödler i. Ja. Och samtidigt så i akkurat likan. Så säger Paulus här i 4 Korinthierbrev 6 att vet det inte att det är tempelgods. Eller det är husgods och tempelaliantans som god bor i. Vet det inte att det är dörrköpt. Alltså måste du kvart själv rest. Det är akkurat det. Jag sa det. Ja. Ja. Och tar du läser nu tar jag också om Johannes evangelium. Hur så näck han är upp till vi heter einlökan. Helt ja. Det är han vet ju det att det är vi har onka möjliga utan han. Nej. Vi må vara ett vi hanna. Och han häver just okkom till att vi ser. Vi trunna. Ja. Och det är fullkommen. Ingen fär brott det. Nej. Men så länge vi lever i hesten heime her, så kunne vi være halslig, og vi kunne være antallige. Ja. Men jeg skal lykke å lese det jeg leser Borkneisen her. Han er jo vi øyne inne her som røyna kom og avskat der vi loven i atter og vi omkjøring og alt det. Ja. Og han sier, jeg har aldri at jeg kunne herre noen, at det ikke er hoksa han vil jeg hava, men han er vittlig til å skal bære domsung, hvor han så er. Men jeg prøver præt ikke er en omkjøring, hvor litt at her tar en ettermær, så er jo krosseren ikke avstøyt langer. Og så sier han her, at jeg vil at her skulle skåre seg sjølva sumter her i vittlig etikon. Og så sier han, tid er jo kattler til frelsebrøver. Nå er det best ikke frelse holde noe til høve, hva skal jeg så gjøre stein 4? Ja. Nei, tjene og kærleika for øren. Ha? Tui at loven er oppfyllt i einon åre og i hæson. Tu skal elska nasta tuin som til sjálvan. Og så sier han her, og dette sier han så vi tryggvande folk og i Galatia, men byta og eta til hver annan, og til å si at det er altså i holdt noen. Så ikke ta til at det vil ikke etner opp hver øren. Og så sier han til verset som vi leser Janne. Jeg sier, livet og i andan så fullfører tid ikke gjerne talsens. Takk kom. Så tror jeg størst til med mann og kvalt, da jeg sa til her. Akkurat dette her som Jesus gjørst, og som du nå lyser om, og som hever fortsen der som vilja stjäla det fra oss. Altså. Ikke det at de kunne teka det vekk. Og halte kommer aldri å sikre, endelig han sier. Det er Kristus og i oss som hever vunnet sier. Nå godt vil det takk som Kristus er. Alltid løyre oss fram til sier. Og hver steg er det gav enga kunnskaper som ikke åpenberes i oss. Tog vi det gav i enn Kristus vil gå til. Så next sort. Men så var det en som har en vittnesbord sånne kvalt. Og han får nettopp etter etter her 5. vers i Rambrand. Og vevne grisle skammar til kærlighet og gods uttalt gjørs nokkara vi har ledet som given og ned. Og så sier han, tog mean vid enn var måttleis, døye Kristus, da i tøyen var kom for godleis. Neivan for nekra dødja for en rattvisan, for en gaua kunde det veri omkring ha møta tøy. Men god vise kærlighet sånn til okkara, via Kristus døye for okkon, medan vid enn var syndare. Men kan var skulle vi tøy vid nu det rattskjørt, vi blei i hans herra, vi hånden vera freds fra røyen. Tøy var vi satt, tøy var vi var fortjent satt vi god, vi deia sånne hans herra, skulle vi mengan var etter at vi satt vera frelst, vi løyve, ja, han sa. Altså, på en at han stedfest, han har underfullt sannlagen, så fyrir han å si, ja, kvart var vi vi blir jo hatt. Og det ble så utrolig størst fyrir meg, jeg skal møte sånne kvalte, og så bør han møte mannakvalte. Jeg sa fyrir meg herren, hvordan han investerer seg inn i mitt likam,
För han vill lika med vojnen kunde visa det samma kärleka till människorna och i åkara samtidigt som har vist människorna i synare samtidigt. Det är otroligt att bli störst. Och visst det inte var ja, det var så ändamålet att säga till att lika med hansara, alltså lika med som vi är i nu. Vi skulle bära det fram till hansara som är livande höjlag. God till damlet offer till åker antal i godstiskan. Och inte bara åker ned som händer allt, men vi är omskapt, vi ändrar nu inte sinnes åkara. Så vi kunne røyne hva vilje hvordan det gode, det damlige og det fullkom. Og så sier en ved med nekker så igjen, nok så lenge siden, at du er altså opptatt ved det gode. Det er ikke bare det gode til. Ikke du verre, og i løvene kjønner tryggvann her, det er bare det gode til. Du hit, det var alt lagt av Kristus av Golgata. Og alt var bare borste, enda synta lika med sjokken var krossfest i hånden. För att jag enda gamla människor och crossfit vi honom för jag synta liksom skulle vara ett lunch. Så kvar är det ettla. Ja. Det är till sauna vid Kristus av Golgata. Och det är ångat allt för en det. Så han som tror och han. Då är han åt vid Kristus och i uppröstning. Amen, ja. Alltså det är så störst. Ta heter så bra liv i åkom. Og eikast, altså. Ikke avtekant. Alt så godt til det. Eikast, altså. Til ångan enda. Og som man sier om gøtene i årtøkene. At gøtene i en retteskenger. Skuinande ljøse. Altså, gøtene er ljøs. Så er det bjærstere. Inntil alt det er her, altså. Det. Man sendte ikke til morgen, så nevnte jeg det her att för okko som tryckva att svära och på alla okra tropläggar. Svära på det, lösna på det. Tar finna vet oj okko själva. Och nettopp utfrås ner som du läser här från Johannes 14. Att han är givet okko talsmannen som bäj ska vara tjokon, men eisne ska vara oj okkona. Och tog är lika Sverige här. Han har lagt självan himmelen in oj okkon vi hela andan. Og til her utfra at det går av livet kommer, og vi er jo hjemme, som vi nevnte Jan Esne, og vi er avvarskede, bare og selv og alle møvlen og øren, men løsnen, han er jo godt lagt inn i åkken. Og altså, sutja vi til at det er ikke langere borste fra åkken enn til at det bor i åkken, åkken som trykker av Jesus Kristus. Tui annars så han hever sagt det at han og tror av meg hever evet liv og som du leser Janne heter her at en talsmann som til evig livet at han bor i okkon og tui det faktisk heter her at hvert leta vi sleppa at tega til i okra livet det sikkert han gåver, og han bæra gåver, og han bor i okkon, og han vil sleppa. Det er altså hakste innskjøt. Han kommer inn på det Rombraun eisne her, som han tåsar om at det deilig lika mokkare. Jeg er i Rombraun, jeg kan godt lese til eisne her. Han sier, jeg bor nu ante hansara, som reiste opp Jesus fra henne og deg i utikon, så skal han som reiste opp Kristus fra henne og deg, gjøre eisne deilige likamtikkere, livande vi andasøyne som utikon bor. Og her tåser han ikke om oppreisene, men her tåser han om at vi her i løyvnen kunne bjøre akkurat likan fram til å gjøre det versk som han har lagt fram og undan, dreier fram av fyrokken. Jeg vil la livet ut hjemme, som han sier i Østosbrevene. Og det er løsnen. Det er løsnen. Og det er så einfall som det. Det er han som gjør verset. Han bor i okken, og han ønsker å slippe å gjøre sitt versk i okken. Så lykker vi ikke kvann troplegger vi det her. Så kunne vi søke han som bor i okken, og som har beinleis samband vi har sett det i himmelen. Ja, då la jag också samman in och ett vers i för att Mosebok kapitel 2 igen. Kanske till ekvä väl äkna till ända vi och sin samband vi heter Louis här. Och inte äntligen
alltid huske om det som är som ska vara i himlen. Men långt nu, va? Han säger om hentan vursdom i vers 8 och i 4 Korintierbrev 2, ja. Eller vers 6. När vi talar vursdom Guds sin lönta, som dolter vi är, som gått fram och undan från ävigen tojon, är atla okkon till dörd. Henta vursdom ur ången av Herren och de hesen heimkjent. Du kjente der han, hadde der ikke krossfest herre dørdarene. Vi taler som skriver til som ikke eier seg, og ikke øyre hørst, og som ikke kommer opp i hjertet nekars mennesker, til som god gjør, hever gjørst heimen til røyer som elsker han. Men akkurat er jo god åpenværet av i antas øyne. Anterne sæker jo alt, øyne døpte gods, og hvert mennesker vet hvert menneskene bor, og den andre menneskene som vet det således vet helt ikke hva det er god å bo og den andre gods. Og jeg må bare si nå i enden av hese sending at de husker om omsorgene og at de hadde for meg som kommet samband vi oppsøker mot lenge lov og ikke minst nå og årene runden og man hevda godt i sin egna heim, og konan som nu vider, for det mest ansatt nå etter håndene, tog jeg bøttene der at færene ut, og angen bor heima nå, at heimene, at oppleva at det omsorgen som Herren hever fire i okken, oppe i tjokken atle, helt fra det første av, og helt til nå, en avhaltende omsorgen, og alt pojkar tann veien som vi leser om her. At her hever vi gjør dette som ikke eier vil se. Og ikke øyre over hørst. Og som ikke kommer opp i hjertet nærkast mennesker. Det som god hever gjørst heim til røyer som elsker han. Det må være en underfått god vidt her. Som så avgjørt i alle tog som han gjør. Og vet akkurat hvordan det skal gjøres. Og hever alle makt i himmelig hva jeg gjør. Så här är inte som våra. Och 100 år kan han göra det som man alla säger. Och säga ja till att vara hans arabatnas. Det må vara det största som finns där. Och allt det röjar. Så han tillräknar inte synderna så att någon heimen och det. Det är grunden bara en synd som jag ska ända vid. Det är detta inte att vilja tryckva. Det må vara en öjlig synd. Mot seg selv. Ikke vilja tryggva vittnesbord godt som son hans her. At han som tror at sonen hever av et løy. Ja, det er virkelig synd. Ja, det er virkelig synd. Altså. Ja. Nå, men jeg tar så fyrir det. Ja, skal du legge noe bønn etter det? Ja, gå og feir, takk for at vi kunne sitte her at vi har løtt sammen. Og til vårs herre, fatakt nå jeg kan sjalvån, men rygdommen vi døyet her, og som to herre vi andre tøynen, har vi uttalt til gjørsten okkara. Så vi tar var en av gansla teke av, som aldri tømest. Vi to sjalvår, kommet inn av byggva her, og som det stender i 17 Korintierbrev i Kjørstan, at jeg anker avlært og kommer inn, som ikke kjenner til som vi tar finner fra til her. Og han høyrer dette være færa fram, altså til han høyrer profetatalene, som jo i skriften stender å være, at oppbyggja hver annan, og vi trunner jo til. Ta fetter han av anledshøyt, sier året, og han må bare gjøtta til at god og i tikk. Og gjev til og god, dette ondre, og i det som vi da sitter her, at anker som ser dette ljøse, som hesen med over som var blinder naturlige, fekka suttja, ta i han kommer til at enda, og for å vite at trost det var sånn gods, ja, for han, så for jeg tro av han. Det han som taler vi til, og til det samme vi til. Til han som taler til gjørste okkara. Og herre, takk for det, at du har vært underfått okken. Takk for det at vi da kunne være her sammen, Anja og Daniel og jeg.
og djeva at bådskapen skal bære at han avvoksen og sender han til. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen her parsten av Hjertamal komna enda, og vi tror Anja Hansen, som stendte for det tekniske, og Paul Fere, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi takker for okken for hesfer, og la meg bare legge til at parsten som har vært undan hesen, der kunne finnes av YouTube-kanalene til Iktus Sjønvarsp. Så tusen takk for hesfer.